Får vel holde litt øye med løperen i hvitt og lyst hår, som omtrent midt i feltet nå. Det Mali Nederland, 16 år, løper 2.03 på Bislett her på torsdag. Så det vel Kristina Torgul fra Tjale som først på hitteren der, og så kommer Mali Nederland og feier forbi. Løper på 2.03, så har ikke de til å vente på noen. Passerer her på 31. Ja, løper på 2.03 som har løpet så fort hele veien. Og her løper 16-åringen rett frem. Her Kristina Torgul som på annenplass. Og så det vel Rebecca Hammond som på tredje. Her passerer på 62,8. Det bra fart på hele feltet. Alle forbi her på 68 i hvert fall. Ja, det ikke av noe ulovlig pesing der borte i svingen. Mali Nederland holder trekket oppe. Fint løp der av Kristina Torgul og Rebecca Hammond. Ja, jeg vet ikke om Morten der, men i hvert fall 5.30 i første forsøk, og Erik Dolle. Da tangerer han stedrekorden. Den tilhører Trond Bartel, som har norgesrekorden også, på 5.72. Dolle på vei. Ja, så kommer Kristina Torgul med en flott avslutning. Det kan bli hard kamp her. Rebecca Hammond krefter det nå. Mali Nederland holder unna. Flott løp av denne også. 2.13, 2.15. Ja, det var flere her.